President, det er utmerket at det ser ut til å være flertall i denne sal for å gjeninnføre velgernes anledning til også å stryke, i tillegg til å kumulere ved kommunevalg. Denne saken er bedre egnet til å øke engasjementet om politisk arbeid enn den forrige saken vi behandlet, prøveordningen om elektronisk valg. Langt bedre enn lokkepåfunn om flakslodd for de som møter frem på valgdagen og så videre, fordi dette er snakk om å utvide velgernes makt over politikken. Det har vært fremholdt som en risiko at velgerne, som da er demokratiets viktigste instans, at denne ubestemmelige massen også skulle velge å bruke sin innflytelse negativt. Til de som er bekymret for det, så har vi jo historisk erfaring for at det har gått utmerket før, og dessuten så må vi se dette i sammenheng med at partiene er innvilget muligheten til å beskytte de ønsker fra eventuelt upopulære avgjørelser som de har vært med på, og som de er redd for at velgerne husker ved valget. Av egen lokal erfaring her fra byen så vet jeg at både Arbeiderpartiet og Høyre hadde behov for å beskytte sine fremste i bygningsrådet, fordi det er et ganske konfliktært organ som behandler mange saker med motstridende interesser, som kanskje ikke har så mye med politikk å gjøre, og da innså begge partier at det kunne være nødvendig. Så jeg ser jo denne utvidede muligheten for velgerne til også å stemme negativt, litt i sammenheng med at partiene tross alt har muligheten til en rimelig utstrekning og forhåndsbeskytte utsatte kandidater. Og man kan også da tilgodese grupper man ellers ville være redd for ville bli underrepresentert. La meg bare avslutte med å si at det også er en sammenheng til resten av systemet. Altså en ting er hvordan velgerne reagerer på stemmesedlene med de personene som presenteres for dem på valgdagen. Men det er også en side ved demokratiet som vi bør være opptatt av, og hvor de politiske partiene må bære hovedansvaret. Og det er også å sørge for at man har gode, åpne og brede prosesser for å få representative kandidater, eller kandidater som er representative for lokalsamfunnet inn på sine lister. Og da er det veldig interessant at i vår tid så er det jo også i stigende grad interesse for, blant annet er det 2 fylkesforeninger av Høyre som gjennomfører urnominasjon ved hjelp av elektronisk tilbud til alle sine medlemmer. Og det er også den veien som partiene bør gå for å åpne sine tidligere nok så lukkede og snevre nominasjonsprosesser for en større andel av velgerne til å være med der. Med partienes medlemsoppslutning så vil det ellers kunne melde seg krav om at partiene ikke skal ha det reelle monopolet de i dag har på å sette opp valglister foran valg, og da tror jeg også de politiske partier vil selv se seg tjent med å sikre åpne og demokratiske prosesser før de altså da presenterer presenterer sine kandidater for velgerne. Takk.